For å få til en annen byutvikling enn det vi ser her i dag, så er blant annet et stopp på hovedbanen helt utvendig. Og nettopp beliggenheten inntil hovedbanen og disse fantastiske omgivelsene som vi ser bak oss her nå, det er grunnlaget for at Breivoll har vært potensielt byutviklingsområde, altså nå i 18 år. Vi liker best å snakke om det som er vakkert og grønt og blått, og prøve å vekke begeistring for det, sånn at folk skal være opptatt av å forsvare den skatten de har her. Åpen elv mesteparten av veien, i fantastisk natur det meste av veien. Alnaelvas venner har gjort en fantastisk innsats med å få elva til å bli det den er i dag, som kommer godt på høyde med Akerselva, med lysvandring på høsten. Det bor utrolig mange tusen mennesker langs den veien som vi kjører inn på nå. Målet er å få til å gjøre hele Trondheimsveien om til en miljøgate og til en miljøvei. Og det finnes ulike planer for at man både kan få færre felt på inn liksom grøntarealet i midten her. Hvis dere ser på den enga som kommer her nå, der har vi planlagt å plante 400 epletrær. Ungdom skal dyrke epletrær der det går an, for ungdom er nemlig opptatt av at ting skjer kjapt. Vi skal plante disse trærne forhåpentligvis nå allerede i 2019. Vi skal ta og gjøre Groruddalen grønn igjen. Det er omtrent på den nivå her at det planlagte lokket for Furuset er tenkt å starte.